Gratulerer med seieren. Takk for det. Hvordan var det du la opp løpet I dag? Jeg fikk jo gått ut med litt forsprang, så måtte prøve å gjøre mitt eget løp underveis, selv om det kommer masse folk å jage på bakfra. Det klarte jeg veldig bra frem til siste stå, da ble det en liten sprekk, men jeg hadde gått fort og skutt bra frem til da, sånn at jeg fikk et forsprang, så det holdt inn da. Hva synes du om forholdene her på Lillehammer I dag? Det jo fantastisk fint. Været som nå jo helt drømmevær, og løypen holdt seg ganske bra. Det blir litt sug når snøen blir bløt, men det kjempebra. Flott stemning på stadion.